Hei, jeg heter Pål Abrahamsen. Jeg jobber her på Ivar Formo, som normalt ligger på Skarsborg. I dag er vi her på Red Bull Cliff Diving Challenge, hvor vi er en del av sikkerhetsteamet. Vår rolle, hvis det går galt, er at vi er her, så det vil si at vi tar imot pasienten som blir fraktet med en 8-metering. Så vil det bli behandling her, dersom det er nødvendig, eller det som heter load and go, at vi da avlever til ambulanse som på kaja her. Med sikkerheten generelt så har vi overflatesvømmere som ligger under hopperne der hvor de treffer vannflaten. I tillegg så har vi dykker og reservedykker, sånn at hvis det skulle oppstå en uønsket hendelse, så har vi også muligheten for det. Thank you.